Hjertelig velkommen til GFN-ligaen. Da ble Tåke plukket og flippet som flanker. Da ble det ikke noe Tåke på sterk forløpig. Da er Tåke midt på banen der. Når det like før overtime-flagget dukker opp. Tror ikke Escape har kontroll på hvor ulvespill folket er nå. Prøver for å ta flagget. Prøver. Han får flagget! Han får flagget! Han får flagget! Han får flagget! Det er nydelig spilt av Escape!